Ja, da er vi klare for kamskjeldykk. Eller, to stykker er klare for kamskjeldykk. Ja, nå er vi klare. Her er kamskjeldklassen. Og vi skal forhåpentligvis få kamskjeld. Vi går efter rundt 50 stykker. Og det er 25. mars. Nei, februar. Ja. 2012. Og det er veldig kaldt i vannet. Ja. Er du klar, Tony? Ja, er du så svak? Er du så svak at du må heise opp utstyret for å... Sånn. Det er Tonys patent. Tonys patent. Ja. Han liker ikke streve, så han har laget et nytt system. Ja, fint sant. Som heter Bottle... On back and hands free. Yeah. Og så må jeg ikke glemme den. Den holder hodet mitt varmt. Hei, hva er det jeg sier? Jeg tror det er best hvis du holder hodet kold. Ja, ja. Ja, det kan du se ikke om, ja. Ja, akkurat nå henger vi på dregg. Ja. Midt ut i... Vi gikk inn her. Ja. Har du lyst til å si noe til Georg? Hvis han ser dette.